Gangnam Style. Yeah. Yes. Du var Despacito, var det ikke sant? Jo, jeg og Ulrikke skal gjøre Despacito. Og så får de satt av seg koreansk. Vi har noe mer enn opp med spansk. Nano sana e! Kappi shikiro joane wachatirin sana e! Så langt kan jeg gi deg da. Og det er da K-pop. Koreansk. Og hva betyr det? Du, det akkurat det jeg sang nå, tror jeg handler om at vedkommende som synger det, han er altså så kul og hipp at han drikker kaffen i en one shot. Og da er du tøff, det er liksom, du får ikke noe hippere enn det. I hvert fall ikke i Seoul. Despacito, quiero respirar, te quiero despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto, y hace de tu cuerpo todo manuscrito. Ah, ja. Jeg har fått lov til å flørte litt med gutta i dag på scenen. Er det det teksten handler om? Det handler om. Du får lov til det? Ja, det handler om det. Nei, det er hyggelig, god flørtete stemning. Spansk gatefest. Jeg skal blikke så mye som jeg kan. Det skal bli ordentlig svett stemning opp på scenen der. Ulrikke er jo ordentlig seniorita i dag, og det blir mye hofter og bein til folket. Jeg jo... Ulrikke! Og så jeg og Pavlic, vi har jo ikke akkurat de spanske hoftene som vi kanskje hoppet på. Jo. Så vi skal spille på blikk og passion. Det skal i hvert fall bidra med. Og så får disse gutta bak danse så mye de kan. Er dere klare? Oppan Gangnam Style! Hey, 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 Gangnam Style! Wop, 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 wop! Woppan Gangnam Style! Hæ? Hæ? Gangnam Style! Wop! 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 Hey! Sexy lady! Og så videre.